Tap 1-2 i sesongpremieren, Bengt. Hvordan vil du oppsummere dette her? Det var en bleikere forestilling enn vi hadde ønska oss. Og det var en bleikere forestilling enn vi ville. Men sånn ble det. Skuffende med tap, men ikke helt ufortjent. Vi var rett og slett litt dårligere i ballbehandlinga enn vi pleier. Pleier å bruke færre touch, pleier å trille ut laga vi møter i større grad enn vi klarte i dag. Og så var vi stort sett litt hengende etter i dueller, og i sum så blir det for dårlig. Vi skåra et fantastisk mål, virkelig fantastisk mål, men det blei liksom for få øyeblikk der vi kjente oss igjen i angrepsspillet vårt, og det var litt skuffende. Hva sier du til gutta da når man går inn i påsken med det som er en litt, ja, et litt skuffende resultat og en litt skuffende prestasjon? Ja, det er jo at den som gir seg, er en dritt. Vi har spilt 1 av 26 runder. Dette må rett og slett riste oss. Og så må vi på øvingsfeltet allerede på lørdag, før vi tar påskeferie, og så lære litt av det som gikk gærent. For det må vi gjøre bedre neste gang. Men først og fremst så må vi få forsterka det vi har vært gode på tidligere, nemlig bruk av ballen med færre touch. Og la ballen gjøre jobben, så vi får spilt ut motstanderne våre. God påske. Takk sammen.